Hallo alle sammen, altså hva som skjer med øynene mine egentlig? Hva i alle dager? Altså det ser ut som at jeg har fått et slag i trynet. Det ene øyelokket mitt bare henger så jævlig. Da ser dere her, forskjellen på det øyet her og det øyet her. Hva i alle dager er det som skjer? Jeg skal si at jeg har klødd ekstremt mye på det ene øyet i det siste. Så kanskje er det en infeksjon eller et eller annet. Annet enn det. Folkens, tenkte jeg kunne vise dere noen innkjøp, jeg har vært fikk sånne ting. Og i tillegg så, dere kommer til å tenke at jeg er ganske sprø akkurat nå. Men jeg har hatt lenge lyst til å prøve meg på tennis. Og ja, nå tenker jeg sikkert Marlene, du har personlig trener på vanlig treningssenter fra mandag til fredag. Og så har du i tillegg noen dager i uka der du har boksing, så du har dobbelttrening der. Og så skal du slenge på tennis. Ja, det høres litt crazy ut, du gjør det. Jeg bare prøver, jeg har ikke sagt at jeg skal begynne med det, men jeg har lyst til å bare teste ut, så jeg og treneren min skal faktisk prøve i morgen. Så jeg har kjøpt litt kjærte, for jeg hater faktisk å komme ikke, altså jeg tror noen av ting som kan få meg til å føle meg litt confident, er faktisk når man kommer og klær seg upasselig, på en måte. Så jeg hadde lyst til å kjøpe meg litt tenniskler, og det her er klær som jeg også kan bruke. Jeg føler tennis og golfklær kan være litt i samme gate. Du kan bruke spesielt skjørter og sånn til litt sånn samme ting, og jeg har lyst til å være med Fredrik på golfa til. Han golfer jo. Jeg ser ikke at jeg kan bruke det begge deler. Jeg skal si at jeg måtte kjøpe noen barnstørrelser, for altså, alt nesten til dame var stort med. Jeg tror det eneste jeg kjøpte fra dameavdelingen nesten var den her, det var det ikke. Men jeg kjøpte en sånn her type genser. Den kan jeg jo bruke bare på trening, på golf, på tennis. Ja, uansett egentlig. Fra barneavdelingen en sånn tettsittende langerma Nike-genser. Så fant jeg to skjørt. Og det ene er fra Adidas, sånn hvittet. Så har det shorts under, så har det lomma. Ja, veldig sånn enkelt og fint, som kan også brukes til golf. Og så kjøpte jeg et også i svart. En sånn her, som har sånn krage, jeg synes den var litt fin. Også veldig fin å bruke på golf, føler jeg. Og ja, det var det. Det er ny dag, folkens, og det er faktisk en dag hvor jeg skal komme på frisøren, og jeg skal farge håret brunt! Nei, det skal jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, før jeg sier noe, så er jeg faktisk egentlig ganske fornøyd med tull hårfarge. Altså, jeg har ikke rørt hårfargen min på, jeg tror, over 1,5 år. Så jeg synes faktisk at for denne synes jeg at det er en ganske fin måte fade på håret, og jeg har ikke så mye mot å ha litt mørkere bunn. Men nå synes jeg kanskje at den er litt vel mørk, så jeg tenkte jeg bare skulle liksom freshe opp fargen litt. Jeg sover i fløttet i natt forresten, så jeg forstår litt sånn, ja, bølgete. Jeg har hatt litt sånn dårlig tid, jeg har vært på trening. Nå må jeg bare spise nå, og så skal jeg gå tur med Hugo, og så skal jeg dra. Så nå er jeg på frisøren. Vi skal gjøre en balayage, så jeg tror det blir veldig, veldig bra. Come on over, let's pick up where we left off. You and I had lots of love just to top it off. We can wind it down for days, never let it stop. I just want your everything, baby. Maybe later we can dance, never let go. Listen to our favorite songs on the radio. Losing up and lose ourselves to this feeling. Oh, I just want your everything, baby. I'll be deep under your influence tonight. Ooh, keep it going. Åh, hallo folkens. Wow, altså det her tok lang tid. Altså, når jeg skal farge stripe, så tenk liksom at det tar maks 4 timer. Dette tok nesten 5,5. Og jeg hadde jo avtalt at jeg skulle hatt en møte for en time siden. Så jeg måtte stresse så mye med å komme hjem. Så jeg ble litt sen, og så hadde jo ikke Hugo, skulle egentlig ute for 2,5 timer siden, hadde ikke fått middag, så jeg måtte han lufte han. Og jeg har ikke spist, jeg klokka var 12:30. Så jeg er dritsulten, og hadde aldri noen rest av kjøleskapet. Så akkurat nå så er jeg bare å kaste i meg noe mat. Fordi jeg skal ha møte om, oi, et kvarter. Sånn har den dagen her gått. Forresten, jeg var kjempefornøyd med resultatet. Veldig, veldig, veldig bra. Kunne egentlig ikke vært så mye mer fornøyd, tror jeg. Nå er jeg litt stresset her, sorry. Hate,
hater å være for sent til ting, eller ikke rekke ting, når det kommer til sånn møter og sånne ting. Da føler vi samtidig som jeg sånn unnasluntrer, jeg fokus. Jeg føler meg som en skikkelig unnasluntrer, og at liksom vi bare måtte skulke. Nå vet jeg at det ikke er tilfelligvis da, men uansett ikke noe gøy å være sein. Vi skal ha møte på Zoom, så jeg må faktisk løsne Zoom, fordi iMac'en min er på reparasjon. Der hadde jeg jo Zoom, så... Ja. Vet du hva, jeg tror at jeg bare gjør meg klar nå til det møtet, og så kan vi snakkes med etterpå. Det er forresten et veldig spennende møte. Og noe som jeg tror kanskje blir veldig, veldig bra, så det her blir et veldig gøy møte, jeg gleder veldig. Selv om jeg er litt rann sent ute og litt stresset akkurat nå. Så ja, nå har jeg fått kastet meg litt rann resta, og har 6 minutter før vi gikk. Nå er det stein. Men vi skal få litt møte med Arvera nå. Om noen spennende ting. Noe utrolig kult som vi håper vi kan få til sammen. Så dere får bare følge litt med. Jeg kan ikke si for mye om akkurat nå, men spennende ting er i planen i hvert fall. Så det blir veldig, veldig bra. Nå har jeg pitt litt tid til å slå av før vi ringes her, så fargen synes jeg var veldig, veldig fin. Jeg sa at jeg ville ha en litt sånn, de har jo ikke gjort noe med selv bunnfargen min. De synes jo jeg hadde veldig, veldig fin liksom, naturlig farge, og jeg sa at jeg ville ikke ha det helt lyst toppen, så de har ikke lagt noe farge helt her. De har bare lagt litt sånn en toner på en måte for å føde det inn, og så er det typ sånn balayage ombre teknikk da, så har de liksom lagt det litt sånn beige-blond, så det var veldig, veldig fint. Vanskelig å vise her nå, men dere så jo kanskje litt på frisøren, og de har jo lagt ut litt videoer på Instastory, sånn, så jeg kan poppe det med her, så dere får se litt. Men ja, veldig fornøyd i hvert fall. Eneste er at jeg føler at de er helt røffere med hår her, de er veldig flinke med hår og farge og sånn. Men de er mye røffere, sånn som de holder på å gredde og gredde, og så de bleiker ganske mye her nede, eller bleiken har satt i ganske lenge, og da kan jo håret bli litt sånn her noe tørt og seit på en måte, og de bare drev å vaske og børste og børste og børste, og jeg vet bare det, så børste vått hår. Jeg liksom har sånn, nei, og så hadde de bare sjamponert håret mitt, uten å ha noe balsam eller noe sånt greier, for de skulle bruke en sånn her treatment da, som de skulle legge i, på en måte, i håret før de skulle føne ut. Og før det så kjente det ut som at håret mitt var en tyggisklyss, liksom. Jeg bare, å fy faen, hva er det jeg har gjort? Men jeg bare, nei, nå legger vi den her, og så, jeg lover deg, håret er ikke noe særlig slitt i det hele tatt. Det bare er litt sånn, fordi du akkurat har hatt i farge. Så nå føles det veldig, veldig bra, sånn. Jeg har sikkert mistet litt hår etter alle den børstingen, men det følger litt med når man skal farge håret. I hvert fall når det er bleiking. Men, veldig fint i hvert fall. Tydeligvis, jeg har... Salongen her er kjempepoppis all over the world, tydeligvis. Han har typ 1 million følgere på Instagram, han fyren her. Det er veldig teit. Han fyren som har den frisørsalongen her, som i boka time, han gikk der egentlig rundt som en sånn cocky raring. Og bare da 2 kjempeflinke menn som fiksa fargen min. Og når, på før, liksom, før bildet og sånt, så skulle han andre frisøren som ei stå der og se på håret mitt. Og når jeg er ferdig, så var det han som skulle liksom leke med håret mitt etterpå da. Så han gikk egentlig bare rundt og var veldig litt føflig og hyggelig egentlig. Og bare skulle liksom ha før og etter bildet sammen. Så da, det er helt rart. Hallo! Hører du med? Hører du med? Hører du da? Ja. Hei, Østra! Hei! Da har vi hatt møte i cirka 1,5 time, klokka blitt 9:30. Hele den dagen her har gått fort. Jeg har satt også for det meste i en frisørstol i dag, men dagen har rast av gårde, og jeg tenker vel egentlig at jeg bare fikk jo så vidt i meg noe mat før møtet, så jeg tenker jeg bare skal lage litt mat nå, og så ja, bare chill litt hjemme egentlig. Men i dag har vært en bra dag, og møtet gikk veldig bra.
Jeg er kjempegira. Og jeg gleder meg sånn til å liksom starte ordentlig med det her. Dette blir et utrolig spennende og gøy prosjekt. Som jeg tror du kommer til å elske. Eller jeg vet du kommer til å elske det. Og veldig, veldig gøy å jobbe med noen som står så nært, men som har en så utrolig fantastisk arbeidsånd. Og liksom så hyggelige folk å jobbe sammen da. Så har jeg fått litt mat. Jeg har sett første episode av bloggerne. Det har kommet en ny sang. Å, herregud. Så gøy at Eveline er med. Fy fader, det kan jeg bare si. Det var dags. Så gøy å få inn Eveline. Hun er bare en råtass, et arbeidsjern. Kul dame. Kult. Kult. Og så synes jeg også veldig gøy at Linnea Myhre er med. Jeg synes hun er dritkul. Jeg synes også hun er veldig kul. Veldig morsom dame fra Molde. Representing. Yes, yes. De anbefalt meg å kjøpe noen produkter som skulle være bra. Til håret mitt nå som jeg har farget det. Og så, jeg har, eller bare melet har liksom ikke helt en sånn her noe god følelse på når det kommer til svart kort. Da tenker jeg liksom bare denne gliss-sjampo-balsen, men det her er jo salong, altså profesjonell hårpleie, men jeg skal da søke litt opp reviews om på det, tenkte jeg. Men det er i hvert fall det jeg brukte i salongen der, og håret mitt føles jo very good, så det er sikkert bra. I så fall så kjøpte vi shampoo-balsam derfra. Det er to forskjellige. Dette er da fra Fiber Clinic-serien. Jeg tror Fiber Clinic er liksom det de har i salong. Dette heter Tribone 45 Technology, 45 Technology Shampoo for Fine to Normal Damaged Hair. Det er jo det jeg har, litt sånn fint til normalt hår. Og nå er det jo sikkert litt damage, siden jeg har bleiket litt. Og så kjøpte jeg Tribond Hydrate Technology sin conditioner for normalt til tørt hår. Så det var liksom shampoo og balsam. Jeg har brukt nioxin ganske lenge nå. Men det er jo greit å bytte litt på. Og så kjøpte jeg med en hårmaske. Hårmaske er alltid kjekt å ha. Bare si at jeg synes denne oppakningen er veldig sånn billig. Ja, Fiber Clinic her også, ja, Tribone Hydrate, samme serie sånn som balsamen, for normalt til tørt hår, så den her skal gi fukt. Og så er det her en sånn fuktboost igjen, så den her kan ni edde med enten balsamen eller hårkuren, for bare å få enda mer fukt, så bare sånn tre pump sammen med den hårkuren da. Så det skal jeg prøve neste gang i vaskehåret mitt. Spennende, spennende, håper det er bra. Altså sånn farging av hår og sånn her i Istanbul er jo ganske mye dyrt. Jeg betalte sånn typ 1600-1700 kroner for å sitte i en frisørstol i 5,5 timer med balayage litt sånn. Jeg føler ikke at det er, jeg synes ikke det er dårlig pris for å si det. Hallo! Oi, jeg er selvbrunning i øyebrynene mine, ser jeg. Jeg har brukt Sofie Lise sine self-tan drops, og av og til så glemmer jeg at jeg har øyebryn som må tenkes på når man tar på self-tan drops i ansiktet, så man ikke får oransje bryn, men det går bra. Det er en del dager senere. Det har bare vært litt sånn hektisk og ting som har skjedd som egentlig ikke har vært sånn som jeg kunne ha filmet så mye. Så derfor tenker jeg at jeg bare plukket opp kamera når det føltes mer vloggbart da. I dag startet dagen med å se Conor McGregor og hva heter den andre da? Jeg får en sånn UFC-fight. Ser dere andre på UFC? Altså, jeg vil ikke si at jeg ser på det, men jeg synes det er gøy liksom å se når det er liksom sånne store kamper da. Jeg er jo åpenbart glad i boksing og sånt, så det er gøy å følge meg litt rann. Men ja, i går så hadde jeg faktisk en liten breakdown, vil jeg si. Jeg vil egentlig ikke snakke om det her engang, for jeg føler at jeg har tatt opp det her noen ganger før nå, men jeg har rett og slett bare vært i en skikkelig sånn dårlig periode, ikke på det med meg selv, men bare veldig dårlig. Jeg har følt meg veldig dårlig på jobb da. Og det er ingen tvil om det, tror jeg dere også har følt, fordi dere spør jo når kommer ny video. Jeg er veldig lite aktiv på Instagram, selv om jeg ikke legger liksom bildene hvis hele tiden, så er det liksom det er så vidt det skjer noe på story. Om det skjer noe på story, så er det liksom Hugo. Skjønner dere? Det er
Det har vært veldig, veldig stille fra meg, jeg vet det. Og jeg beklager det. Og i går så bare fikk jeg sånn en breakdown, og de bare føler liksom, du vet når du føler at du bare mislykkes, typ liksom. Når du ikke føler at du får til noe, og jeg hater sånt. Jeg hater det, og jeg hater å føle at jeg bare er her, i det store huset her, og bare ikke gjør noe. Altså, jeg har full mulighet til å gripe hver eneste dag, og lage kul innhold og alt sånt der, men jeg har bare ikke gjort det. Og det, jeg skuffer bare veldig meg selv, tror jeg, og ja, føler som at jeg har mislykket litt i jobben siste halvåret. Men, jeg hadde litt sånn breakdown for Fredrik i går, og vi snakket, og Fredrik er så søt, og han liksom forstod, og det er veldig godt, og jeg tror det er veldig godt, og det er veldig viktig å bare tømmes litt av og til, og faktisk snakke om det. Hvis ikke, så sitter man bare med det i seg selv, men da fikk jeg liksom motivasjonen til å tenke, vet du hva, nå skal jeg snu det her til det bedre. Så ja, jeg hater egentlig å si sånne ting, for da blir det sånn press, oh my god, nå er jeg jo tilbake, nå blir det din, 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 altså. Nei, men, altså, eller, jo, kanskje, men, ja, dere skjønner hva jeg mener. Jeg har nå tatt håret bak inn sånn her, fordi jeg puttet olivenolje, faktisk, i tuppene mine. Etter at jeg farget håret, og så er jeg fortsatt kjempefornøyd med resultatet og sånn her, men jeg merker at håret mitt har liksom ikke blitt noe slitt, eller jeg har ikke mistet så mye hår eller noe sånt, men jeg merker at tuppene mine er så tørre, så nå driver jeg liksom bare å fukte dem i olivenolje, og jeg sover med olje på natta, og, ja, så... Så ja, jeg skal i hvert fall ta og vaske håret snart, og så skal jeg gjøre en hårkur litt sånn. Og så skal jeg prøve faktisk å få tatt litt, gjort litt innhold til Instagram. Og selvfølgelig vlogget dere i dag. Da har jeg, det her føles så bra, jeg har hørt ute, jeg har tatt litt bilder til Instagram nå, fast gjort litt innhold, så jeg har fått masse bilder som jeg kan legge ut. Det er veldig deilig. Og jeg har sminket meg litt sånn, ja, jeg har spørt med sminket meg i dag, og har fønet og rettet litt på håret. Jeg bare elsker fargen. Nei! Nå pips hører med batteriet, og jeg har ikke ladet andre batteripakken min. Så! Jeg må lade! Og så kommer jeg tilbake! Fader, Malene! Da er jeg ladet, og nå er jeg uten sminke, og det er en ny dag, fordi selvfølgelig så gikk karen mitt tom for strøm. Men så tenkte jeg bare sånn, nå skal jeg faktisk på den hudpleietimen min. Og så tenkte jeg at i går skjedde jo ingenting, og jeg hadde ingen planer. Så i stedet for å vlogge i går da, så tenkte jeg at da tar jeg heller ikke med på hudpleie i dag. Så jeg skal egentlig dra om 10 minutter, så skal jeg dra dit. Grunnen til at jeg vil dra er fordi, fader. Den eksemen her er jo enda ikke borte, tar litt tid. Den skal nok ikke være uansett, for det må jo bare legges med den antibiotika-kremen, tror jeg. Men etter at jeg har begynt å gå så mye maske og litt sånn prevensjonsmiddel-ting, så merket jeg at jeg har fått masse sånne hvite sånne bomper borte her, som jeg kan prøve å klemme ut, men det kommer ingenting. De er sånn hvite. Jeg har hørt at du kanskje da må stikke hull på dem for å få det ut, men de liksom, de går ikke bort. De har vært der nå i flere måneder, liksom. Så jeg tenkte at, vet du hva, jeg hadde en jente her som i nabolaget som anbefalte meg å gå dit. Så nå skal jeg dra dit for bare at hun skal ta en sjekk på ansiktet og bare rense litt. Og sikkert kjøre på med noe fukt og sånn. Jeg skal ta med svelflaska mi. Og det har vært så genialt fordi at det må komme ut med sånn her noe sportstopp eller sånn topp sånn at du slipper liksom å skru av her grad. Det er bare sånn en sånn en, skjønner dere? Så... Litt enklere å drikke fra, faktisk. Til dere som har svelflaske og liker å ta den på trening, så er jo den genial. Men ja, jeg skal egentlig bare komme av gårde. Jeg kan vise dere hva jeg har på meg. Jeg har kjøpt en sånn super oversized genser fra Zara. Den kan man nesten bruke som kjole, men den er litt kort, så jeg hadde ikke vært så komfortabel med det. Men, skal vi se. Den er bare sånn her, lang. Har glidelås her, men den er liksom skjult, som jeg synes egentlig var veldig greit. Den er litt veldig stor, litt større enn det jeg trodde. Jeg prøvde den ikke på i butikken. Men veldig deilig en dag som det her, da jeg bare skal ligge stille og få helt bra behandling. Så da skal vi begynne. Hun hadde også noe å si om den eksemen min her, så kanskje skal prøve noe nytt for den, men hun skal få alt for den. Let the sunlight.
Ok, så da jeg ferdig det. Altså, det føles så feil og masse at man har renset huden, bare for å fylle den med liksom dritt igjen. Men det virker så bra, og jeg har en ny plan for eksemen min. Så her virker egentlig mye bedre, så jeg håper at det gjør det.